lørdag trolig mange som skal delta på neste landsmøte 10-12. mai i Kristiansand. Skal du? Ja, det er klart det blir så gysla kjekt. Han, kaptein Dreyer, gir oss 7 kurstimer også. Det var særlig kjekt. Vi hører også at det er en stor get-together, og en utdeling av millergull, og en svær bankett med det runde bord. Vet du om han, kaptein Dreyer, skal delta? Jeg tror det, men vi kan jo spørre. For der er han jo! Ja, det sier der! Ja. Dreyer! Dreyer! Nei, han... Om ikke alderen tar, så kommer sikkert vi til å ta ham i hvert fall. Kom igjen, ja. Og ta ham igjen! Skal du til Kristiansand og landsmøte 10-12. mai i Kristiansand? Det var da sablet til mas da. Alle som vet sitt eget beste, de skal til Kristiansand. Nå skal det mønstres. Vi ses i Kristiansand. Dette blir sabla kjekt!